Ja, en ting jo Lotta og sånn, Lotta som dette ut av tradisjon og Lotta som blir I tradisjon, men det hadde ikke vært noe tradisjon hvis det ikke var for at det fanns spelemenn da. Eller spelkunde, men han Trygve Bølstad, han sa det, vi hadde en lengre prat om, ja det var mange ting vi pratet om, men det var ikke så lenge før han gikk bort, han gikk jo bort nå I fjor, og da sa han på et eller annet tidspunkt, du vet det, spelet min altså gjør det, sa han. Og I det lå det mange ting, han mente mange ting med det. Trygve han var en viktig læremester for mange, vi har jo lært å Trygve både jeg og Kjellbjørn, mye på kurs og slik. Og Trygve han var en, han var en lun og fin fyr. Han hadde veldig god kontakt med pappa, fordi pappa seiler. Og Trygve han var seiler I sjela. Han seilte litt, han hadde en båt, jeg vet ikke hvordan det var, men det var litt trøbbel med noen sjøsetting og litt sånn. Jeg tror kanskje han seilte på Randsfjorden. Gjønnbåt. Ja, men han var på en måte seiler I sjela. Trygve han laget noe på Lotta. Blant annet så laget han en springer som heter Den som aleis. Og det navnet, det også navnet på den plata som Trygve ga ut I sin tid. Den så jeg aleis. Og den lotten her, den litt sånn aleis. Og det jo viktig når man driver med møsagrodde lotta og jobber litt proaktivt, for at det ikke til å stikke under en stol at en del lotta som blir laget, det dette ut tradisjon. Det tar ofte lang tid før nylaget lotta kommer inn og blir liksom en naturlig del til repertoaret. Og det kan kanskje ha noe med at det vanskelig å begynne å spille Lotta med spillemennene som samtidig som det skjer selv. Du føler kanskje at de har et eierskap til Lottaen, men det jo ingenting som så stas som å høre andre spille Lottaen dine. Så her en fele som Trygve hadde I mange år, som jeg har nå. Og jeg spiller da den så jeg aleis på fela etter Trygve. Så en liten sånn hyllest til han. Her. Og det nok, selv om det var lotten dett litt uten kriteriene våre, så har vi vel ikke hørt den vært spilt annet enn på den plata da, med Trygve. Så ja, en lot som absolutt ikke bør dette ut, men som kanskje kunne stått litt I fare for å bli møsagrodd. Men som ikke blir det, I og med at den blir nå brukt I dag. Og forhåpentligvis flere ganger.